skje, folkens. Ta-da! Straight out of Elvebakken. You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. You've been going around, going around. Vladimir Putin, som forelsker seg i hverandre. Men de kan ikke være sammen fordi Sarah Palin har forhekset dem. Så hver gang de kysser, så dør en kattunge av AIDS. Perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all upon you. What you expect? Episke kjærlighetshistorie, mann. Hovedpersonen må jo dø. Ellers så er det ikke kjærlighet. I don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Det kalles for konstruktiv kritikk. Konstruktiv kritikk. Jeg er ærlig, fordi jeg er glad i deg. Okay.